Mimi. Yes, hva er rekkefølgen da? Tre prikker. Det er vakkert. Det er et bra sted. Det ble 2-1. Baywatch. Nei. Jeg har sett en video der. Kjør! Oi! Nei! Det var min kjell! Nei! Det var min! Nei! Litt til Martin. Her er det. Blackspin! Hvordan er det mulig? Ikke bilen min da! Min boksen! Idiot!